Nå skal vi lage hjemmelaget pizza. Da starter vi med å sette på ovnen på 225 grader. Det der, ja. Og så det viktig at du tar en veldig hjemmelaget pizza med tynn bunn. Tar du den med tynn bunn ut av ovnen. Og den kan, den ut av fryseren, og den du tar med tynn bunn, kan det godt være litt bacon og skinke og oliven og pesto på. Og så tar du den pizzaen du tatt ut av fryseren, putter den inn i ovnen. Sånn. Og så en 10 minutter, så hjemmelaget pizzaen din ferdig. Så bon appetit!